Hvorfor kom modernismen så sent til Norge? Følg med, så får du svaret. Forfatterne rundt år 1900 synes verden var blitt kaotisk og skremmende. Og noen få år senere ble millioner av mennesker slaktet ned i første verdenskrig. Verden ga ikke mening lenger. Litteraturen fra denne tida kalles modernismen. Og modernistene de så ned på romantikkens inderlighet, og de så ned på realismens firkantet måte å skildre verden på. Modernismen i resten av verden foregikk omtrent fra 1900 til 1940. Her i Norge var ikke modernismen like tydelig på begynnelsen av 1900-tallet. Riktignok så regnes Knut Hamsuns roman Sult som et tidlig modernistisk verk. Den kom allerede i 1890. Men i første halvdel av 1900-tallet var nyrealismen den dominerende tendensen i norsk litteratur. Der handlet det mye om nøkterne arbeidsfolk i den nye, selvstendige nasjonen Norge. Nyrealismen ligner med andre ord lite på modernismen, som for eksempel James Joyce og Virginia Woolf og måten de skrev på, for de var mye mer opptatt av det kaotiske indre livet til personene i bøkene. I Norge ble vi ikke så hardt rammet av første verdenskrig som resten av Europa. Dessuten hadde vi løsrevet oss fra unionen med Sverige i 1905. Da var det kanskje ikke så rart at vi var mest opptatt av oss selv på den tida. Men modernismen kom til Norge til slutt. En tidlig norsk modernist er lyrikeren Rolf Jacobsen, som debuterte i 1933 med diktsamlinga Jord og jern. Diktene handler om teknikk mot natur, og han skriver om ting som vi typisk ikke tenker på som poetiske. Betong, kontorer, skrivemaskiner, tog, bilhjul, dampmaskiner, aluminium, trikker, jernplater. Andre verdenskrig preget norsk litteratur i årene 1940 til 1945. Klikk på lenken for å se filmen om krigslitteratur. Modernismen som retning i Norge toppet seg de første 10 årene etter andre verdenskrig. I 1954 kom Rolf Jacobsens diktsamling Hemmelig liv. Det er i denne samlinga vi finner et av hans mest kjente dikt, Landskap med gravemaskiner. Med de berømte linjene 6 gravemaskiner kom og spiste av skogene mine. En annen norsk modernist er poeten Eldrid Lunden. Diktene har gjerne motiver fra dialoger mellom mennesker og fra politiske hendelser. Andre store norske modernister er Tarjei Vesaas, Dag Solstad og Jan Erik Vold. De norske modernistene på 1960-tallet ville strippe det poetiske språket for metaforer og fjerne symbolske betydninger og åpne språket opp for leseren. Vi vil ikke gi kaffekjelene vinger, er et berømt sitat av Dag Solstad fra denne perioden. Men nå nærmer vi oss jo vår egen tid. Jan Erik Vold og Dag Solstad de skriver jo fortsatt bøker, selv om modernismen tok slutt på 1970-tallet. Men hva skjer etter det? Hvilken litterær periode kommer etter dette? Bli med, følg med videre. Men modernismen kom. Men modernismen kom til Norge til slutt. Jeg kom sammen med surrealismen. Og dadaismen.